It's not just the right of the person who speaks to be heard. It is the right of everyone in the audience to listen and to hear. And every time you silence somebody, you make yourself a prisoner of your own action because you deny yourself the right to hear something. Indeed, as John Stuart Mill said, if all in society were agreed on the truth and beauty and value of one proposition... Telefrals. Hvad er det? Oh, forresten så står det her mynden som var bant av den og videoene. Han har den snilta mynden som gjort i samstarv. En samstarv med Amnesty International, Løkreglene og Kroner. Han sier, verden her ikke stekke helt og stelt. Han har en øyelig snilter måte at teka tog teller fra seg fra deg. Han mynden appellerer til til nastra kærlega, til empati vi øre mennesker. Men verleggen at han designer til å teka tog teller fra seg. Du skal ikke ha lov til å si hva du vil. Du skal ikke ha lov til at si at hun har meninger til folk blir kjent. Det blir stort, det føler seg, ja, hva det skal være. Min grundholdning er han, at folk skulle ha lov til å si akkurat hva de vil. At de skulle ha lov til å kalle meg akkurat hva de har hod til. Det kan pyne i sindrebyene, men så ganger de. Jeg har aldri ikke skal ha lov til at melde og saksøke folk, bare til de har kalle meg et eller annet, eller støtt mine kjensler. Det er noe som jeg må leve av i. Og som jeg må arbeide, og så færre vi gjør. En måte som taler fra seg, en måte som tar veldig tid fra der, hvis vi tidser etter sergeant av Tommy Robinson, hver han uttaler seg om en arabisk nedtøkermann, og han gjør en video utenfor en rattar selv, hver han sier sånne mening og er. Og det er dømt ikke løkreglene. Det ble jeg i brommene, og jeg vet ikke hvordan lenge det er flere måneder, uten at sette han for en dommer. Tror han har sagt et eller annet imot islam, et eller annet imot sin her nedtøkermann. Så vidt det minnes. Vi har eisende dømer om det her hjemme forrige, hver og folk blir stort. Og følt seg blir fornærmet av at Ole Brekkmann har kattlet Kim Jong-un bøylen i Nordkorea for skyvåkta. Jeg vet ikke om han mente, jeg jo i halvdige vet, mente han at han i skyvåkter burde haft etnisk kvitt vestlensk kaukasian eier. Eller mente han bare at det er enig smål og kanskje tilta i sønter omkring meg. Jeg halte seg nå. Men det ble onker fornærmere av, og Gershar dalte av 206-trykb loven som gjør, paragrafen som gjør, at vi ikke kunne uttrykke noe for dem. Hun som teker og kattel for oss. Onker var blivet fornærmere, og hei saksøkt, eller heve saksøkt, Ola Brekkmann, tog han sier at onker var skyvåkt. Liv vet du, takta, takpoina, arbeidana, og finne det du og kom så vi er. Det er ikke det verste å tenke tale fra oss fra folk og bedre de onker blir fornærmere. Hva er vi at vi eisende berger oss imot happing ved at lære okkar bøtten å svære atter? Det er kanskje nøyhoksan. En nødje mat jeg gjør at det ikke bare. Og sier vi at det er tog verre ut til mennesker og lia DNA nå. At vi tapper. Men av ötla fronten blir okkar telefralse tid för okkar och kärst. Telefralse som är grundarsteiner i demokratin. Så jag har funnit på en nödslåga. Jag vet inte om tid vill jag vara vid. Men det är så jag vant. Vär en hetja. Vär telefralse.
Might I get in trouble for saying what I've just said about the Prophet Muhammad? Yes, I might. Where are your priorities, ladies and gentlemen? You're giving away what's most precious in your own society, and you're giving it away without a fight, and you're even praising the people who want to deny you the right to resist it. Shame on you while you do this. Make the best use of the time you've got left. This is really serious.